Leksjon 1. Sikre kvalitet i kundeservice. Jeg har tenkt på hvordan vi kan sikre jevn kvalitet i kundeservicen vår. Det er et viktig tema. Hva foreslår du? Jeg tror det er avgjørende å lære opp kundeserviceteamet vårt. Absolutt. Riktig trening kan utgjøre en stor forskjell i prestasjonene. Vi bør utvikle et omfattende opplæringsprogram. Ja. Det bør dekke kommunikasjonsferdigheter og problemløsningsteknikker. Det er viktige ferdigheter. Hva annet bør vi inkludere? Kanskje rollespill for å øve på situasjoner fra virkeligheten. Flott idé. Det vil hjelpe dem å føle seg bedre forberedt. Og vi kan inkludere tilbakemeldingsmøter med kunder for å lære av erfaringer. Det liker jeg. Tilbakemeldinger kan veilede forbedringer. Vi kan også vurdere kontinuerlig opplæring. Det holder ferdighetene skarpe. Kontinuerlig læring er nøkkelen. Vi ønsker at teamet vårt skal vokse. Nettopp. Og vi burde feire prestasjonene deres. Å feire suksess kan øke moralen. Lykkelige ansatte fører til fornøyde kunder. Kunne ikke vært mer enig. Kanskje vi kunne sette opp et belønningssystem? Et belønningssystem ville motivere teamet til å utmerke seg. Hva slags belønninger tror du ville fungere best? Kanskje gavekort eller ekstra fritid. Hvem elsker vel ikke en pause? Det høres perfekt ut. Det handler om å anerkjenne det harde arbeidet deres. Vi kan også oppmuntre til samarbeid gjennom gruppeutfordringer. Ja. Teamutfordringer kan fremme samarbeid og bygge kameratskap. Jeg er begeistret for disse ideene. De kan forvandle tjenesten vår. Jeg også. Med et godt trent team kan vi overgå kundenes forventninger. La oss presentere disse ideene på neste møte. Leksjon 2. Forståelse av rusmidler. Jeg lærte at det finnes 2 forskjellige typer narkotika. Virkelig? Hva er de? Det finnes lovlige rusmidler, og det finnes ulovlige rusmidler. Interessant. Hva er noen eksempler på lovlige rusmidler? Lovlige legemidler inkluderer legemidler foreskrevet av leger og reseptfrie legemidler. Det gir mening. Hva med ulovlige rusmidler? Ulovlige rusmidler er stoffer som er forbudt ved lov, som kokain eller heroin. De kan være veldig farlige. Hva med marihuana? Er det lovlig overalt? Det varierer. Noen steder er det lovlig til rekreasjonsbruk, mens det andre ikke er det. Det er ganske forvirrende. Lover ser ut til å endres ofte. Ja. Det er viktig å holde seg oppdatert om lovene i ditt område. Hva med effektene av disse stoffene? Er de alle skadelige? Ikke alle lovlige rusmidler er skadelige. Mange kan hjelpe folk til å føle seg bedre. Sant nok. Men de kan også misbrukes. Nettopp.
Misbruk av lovlige rusmidler kan føre til alvorlige problemer. Og ulovlige rusmidler kan ha ødeleggende helseeffekter. Riktig. Det er viktig å forstå risikoene som er involvert. Jeg tror utdanning er nøkkelen. Jo mer vi vet, desto bedre valg kan vi ta. Absolutt. Kunnskap gir oss mulighet til å ta informerte beslutninger. Så, hva er målet vårt med denne oppgaven? Jeg synes vi burde lage en informativ presentasjon om begge typene rusmidler. Flott idé. Vi kan inkludere statistikk, effekter og forebyggingsmetoder. Ja. Det vil gjøre det omfattende og engasjerende. La oss understreke viktigheten av å søke hjelp om nødvendig. Det er viktig. Det er greit å be om støtte. Jeg gleder meg til å komme i gang med dette prosjektet. Jeg også. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Leksjon 3. Refleksjoner over reisen. Bildene fra turen vår ser perfekt ut. Jeg gleder meg til å anmelde dem sammen. Ja. Hvert bilde vekker så gode minner. Når vi snakker om minner, bra jobbet på turen, forresten. Takk. Jeg hadde en fantastisk tid med å utforske nye steder. Du var en utmerket planlegger. Reiseruten var perfekt. Det setter jeg pris på. Jeg prøvde å inkludere aktiviteter for alle. Og du lyktes? Blandingen av eventyr og avslapning var ideell. Så fint at du syntes det. Fotturen var et høydepunkt for meg. Turen var vakker, men jeg holdt på å miste skoene mine i gjørma. Det var et spesielt øyeblikk. Jeg tenkte vi kanskje måtte legge det bak oss. Jeg var villig til å ofre det for utsikten. Heldigvis reddet du skoen din. Utsikten var verdt det, da? Absolutt. Den solnedgangen var fantastisk. Jeg kan fortsatt ikke tro at vi rakk det akkurat i tide. Det var en laginnsats. Vi ble en flott turduo. Vi burde absolutt dra på flere turer sammen. Jeg er enig. La oss utforske et annet land neste gang. Ja. Jeg drømmer allerede om vårt neste eventyr. Og jeg skal begynne å planlegge reiseruten denne gangen. Å, dette blir interessant. Jeg gleder meg til ideene dine. Bare vent til du ser listen min. Den kommer til å være full av overraskelser. Jeg gleder meg. Her er vi til våre fremtidige reiser. Leksjon 4. Viktigheten av sikkerhetsstandarder. Jeg mener dette møtet virkelig pekte på behovet for at myndighetene setter sikkerhetsstandarder. Absolutt. Uten reguleringer er forbrukerne i faresonen. Ingen bedrifter ønsker å tilbakekalle produktene sine eller la dem være utrygge. Det er sant. Tilbakekallinger kan være kostbare og skade et selskaps omdømme. Nettopp.
Det er i deres beste interesse å sikre kvalitet og sikkerhet. Jeg lurer på hvor mange selskaper som faktisk prioriterer sikkerhet fremfor profitt. Det varierer, men de som gjør det, vinner ofte forbrukernes tillit. Tillit er avgjørende for langsiktig suksess. Kunder husker merkevarer som bryr seg. Ja. Jeg synes forbrukerne burde kreve åpenhet om produktsikkerhet. Forbrukere har rett til å vite hva de kjøper. Og myndighetene må håndheve strenge regler for å beskytte offentligheten. Jeg er enig. Det handler om ansvarlighet. Under møtet nevnte noen viktigheten av regelmessige inspeksjoner. Regelmessige inspeksjoner kan bidra til å oppdage problemer før de blir alvorlige. Nettopp. Proaktive tiltak er alltid bedre enn reaktive. Jeg setter også pris på den rollen utdanning spiller i å fremme sikkerhetsbevissthet. Ja. Å utdanne både bedrifter og forbrukere skaper et tryggere miljø. Se for deg en verden der sikkerhet er prioritet i alle bransjer. Det ville være ideelt. Alle fortjener å føle seg trygge når de bruker produkter. Jeg tror vi kan oppnå det med riktig politikk og praksis. La oss kjempe for tryggere standarder i lokalsamfunnet vårt. Leksjon 5. Hotellfasiliteter. Ja, vi har et innendørsbasseng som gjestene kan bruke. Det er perfekt. Jeg elsker ideen om å svømme uansett vær. Nettopp. Hva er åpningstidene for bassenget? Jeg tror det er åpent fra 7 til 22:00. Det gir oss god tid. Fantastisk. Jeg kan allerede forestille meg å slappe av i vannet etter en lang dag. Og vi kan nyte en svømmetur før frokost. For en flott måte å starte dagen på. Jeg er enig. En morgensvømmetur høres forfriskende ut. Tror du det blir fullt av folk i bassenget i morgentimene? Det kan være travelt, men vi kan dra tidlig for å unngå stresset. Bra tenkt. Jeg skal stille inn alarmen. Du kommer til å bli glad for at du gjorde det. I tillegg er det tidlige morgenlyset vakkert. Jeg gleder meg til å ta noen bilder ved bassenget. Sørg for å fange øyeblikket. Jeg blir fotografen din. Godt. Jeg håper vannet er varmt nok til en behagelig svømmetur. Jeg hørte at de holder den på perfekt temperatur. Ingen frysninger. Det er musikk i mine ører. Jeg liker ikke kaldt vann. Jeg også. Varmt vann gjør svømming så mye morsommere. Skal vi pakke badetøyet vårt nå? Ja. La oss være forberedt på bassengeventyret vårt. Jeg gleder meg. Litt moro i vannet er akkurat det vi trenger. Absolutt. Her gjelder det å få mest mulig ut av oppholdet. Leksjon 6. Hotellarrangementer. Jeg har en spesiell forespørsel angående rommet mitt. Hva er romnummeret ditt? Jeg er på rom 305.
Jeg håper du koser deg så langt. Ja, det er nydelig. Utsikten fra vinduet mitt er fantastisk. Det var hyggelig å høre. Hva ønsker du deg? Jeg vil gjerne ordne med ekstra håndklær og puter. Selvfølgelig. Jeg kan ordne det for deg med en gang. Takk. Jeg setter pris på hjelpen din. Er det noe annet du trenger under oppholdet? Kanskje en anbefaling til en god restaurant i nærheten? Absolutt. Det er en utmerket italiensk restaurant bare et kvartal unna. Det høres perfekt ut. Jeg elsker italiensk mat. Du vil ikke bli skuffet? Pastaen deres er deilig. Jeg må prøve det. Noen andre forslag? Hvis du liker dessert, har de den beste tiramisuen i byen. Tiramisu? Nå frister du meg. Jeg har aldri møtt noen som kunne motstå en god tiramisu. Jeg kan absolutt ikke. Jeg må spare plass til dessert. Klokt valg. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med? Jeg tror det dekker alt foreløpig. Flott. Kos deg, og ikke nøl med å be om hjelp. Takk. Jeg føler meg godt ivaretatt her. Det er målet vårt. Vi ønsker at alle gjester skal føle seg komfortable. Dere gjør en utmerket jobb. Jeg vil anbefale dette hotellet til vennene mine. Leksjon 7. Finne veien. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg med å finne biblioteket? Selvfølgelig. Det er rett nede i gaten. Er det det? Det er flott å vite. Ja. Bare gå rett frem, så ser du det på venstre side. Takk. Jeg er ny her og prøver fortsatt å finne ut av oppsettet. Ikke noe problem. Vi har alle vært der. Å gå seg vil være en del av opplevelsen. Jeg setter pris på hjelpen din. Jeg vil ikke gå glipp av den første timen min. Jeg forstår. Hvilket fag går du i? Jeg har et litteraturkurs. Jeg vil finne noen bøker før det starter. Det høres spennende ut. Har du en favorittforfatter? Jeg liker veldig godt å lese verker av Jane Austen. Utmerket valg. Karakterene hennes er så relaterbare. Ja. Jeg elsker hvordan hun fanger opp samfunnets nyanser. Du finner mange av bøkene hennes på biblioteket. Jeg gleder meg. Hvor lenge har du vært her? Jeg har vært her i 2 år. Denne campusen føles som hjemme nå. Det er oppmuntrende. Noen tips til en nykommer som meg? Definitivt. Bli med i klubber. Det er en fin måte å møte folk på. Jeg skal huske på det. Jeg vil få mest mulig ut av tiden min her. Og ikke nøl med å be om hjelp. Alle er vennlige.
Takk. Jeg føler meg mer avslappet nå. Bra. Gå og finn det biblioteket nå. Du kommer til å elske det. Det skal jeg. Takk for vennligheten din. Leksjon 8. Kaffepreferanser. Drikkes kaffen din svart eller med melk? Jeg foretrekker bare en skvett melk. Det gir en fin kremekonsistens. Det høres herlig ut. Jeg pleier å ta min svarte. Seriøst? Du må like den sterk. Det gjør jeg. Jeg nyter den fulle smaken uten noen distraksjoner. Det kan jeg sette pris på. Drikker du det for koffeinet eller for smaken? Litt av begge deler, for å være ærlig. Smaken er fantastisk, og koffeinen hjelper meg å våkne. Jeg føler det samme. Jeg kan ikke fungere uten morgenkaffen min. Hva er din favoritttype kaffe? Jeg elsker en god cappuccino. Skummet er rett og slett uimotståelig. Cappuccino er kjempegodt. Jeg liker espresso når jeg trenger en rask boost. Espresso er intens. Den har et trøkk i en liten kopp. Nettopp. Noen ganger trenger jeg det ekstra kicket for å komme meg gjennom dagen. Og hva med smakstilsatt kaffe? Nyter du det? Av og til. En vaniljelatte er en godbit. Å, det hørtes deilig ut. Jeg kunne tatt meg en akkurat nå. La oss ikke glemme sesongens smaker. Gresskarkrydder er en klassiker. Jeg er enig. Det er som høst i en kopp. Har du prøvd å lage kaffe hjemme? Det har jeg. Men jeg må innrømme at jeg ofte foretrekker kaféopplevelsen. Atmosfæren og aromaen forsterker kaffeopplevelsen. Absolutt. I tillegg liker jeg å prate med baristaen. Når vi snakker om det, bør vi bestille kaffen vår nå? Ja. La oss nyte våre favorittbrygg. Her er en fantastisk kaffeopplevelse. Leksjon 9. Cowboyenes liv. Visste du at cowboys kan få $200 i lønn? Seriøst? Det høres ut som en anstendig sum for tiden. Ja, men det forsvant ofte raskt på grunn av alkohol, kvinner og gambling. Og den klassiske cowboy-livsstilen. De visste virkelig hvordan man skulle ha det gøy. Ja, virkelig. Jeg kan se for meg at de feirer etter en lang kvegdrift. Men hva med deres ansvar? Sparte de ikke penger? Det er ironien. De jobbet hardt, men brukte ofte alt på en natt. Jeg antar at spenningen ved gambling var for fristende. Og saloonens sjarm. Det var et sosialt knutepunkt for dem. Jeg lurer på om de noen gang angret på valgene sine? Jeg mistenker at noen gjorde det, men spenningen i øyeblikket var vanskelig å motstå. Det er fascinerende hvordan livsstilen har endret seg siden en gang. Sant nok.
I dag har vi forskjellige måter å bruke pengene våre på. Men fristelsen til å unne seg noe er fortsatt universell. Nettopp. Enten det er shopping eller restaurantbesøk, liker vi alle å kose oss. Når vi snakker om godbiter, hva er din favorittmåte å bruke penger på? Jeg liker å prøve nye restauranter. Mat er min svakhet. Mat er en verdig nytelse. Jeg elsker å utforske nye kjøkken. Kanskje vi burde starte et mateventyr sammen. Det høres ut som en plan. Vi kan lage våre egne morsomme minner. Bare lov meg at vi ikke bruker opp alt på en natt. Leksjon 10. Spenningen ved hockey. Jeg leste nylig om en ny hockeyliga. Deres 2 sentrale mål var å skape en liga som tilbød den mest underholdende hockeyen i Nord-Amerika. Det høres spennende ut. Hvordan planlegger de å oppnå det? De har som mål å fokusere på fartsfylte kamper og kamper med høyt poengsum. Det er en flott strategi. Fans elsker spenning og action. Nettopp. De planlegger også å innlemme innovative regler for å holde spillet friskt. Innovative regler? Som hva? For eksempel kan de innføre en skuddklokke for å øke SO-ringsmulighetene. En skuddklokke? Det kan virkelig sette fart på spillet. Ja. Det ville oppmuntre lag til å ta mer risiko. Jeg kan allerede se for meg de spennende øyeblikkene. Hva annet har de tankene? De ønsker å forbedre fanopplevelsene både på arenaen og hjemme. Hvordan planlegger de å gjøre det? De vurderer VR-opplevelser slik at fansen kan føle at de er på isen. Det høres fantastisk ut. Tenk deg å se kampen fra spillerens perspektiv. Det ville være revolusjonerende. Fansen ville føle seg mer knyttet til handlingen. Jeg håper de lykkes. Jo mer underholdende hockey, desto bedre. Enig. Hockey skal alltid handle om spenning og moro. Tror du tradisjonelle ligaer vil tilpasse seg for å holde tritt? Det kan hende de må. Konkurranse kan drive innovasjon. Det er sant. Litt rivalisering kan føre til store forbedringer. La oss håpe på det beste. Jeg gleder meg til å se hvordan det utvikler seg. Leksjon 11. Shopping og lunsj. Jeg kan ikke tro hvor mange solbriller vi prøvde på. Jeg vet. Men å finne det perfekte paret er verdt det. Nettopp. Jeg føler meg som en kjendis i de nye solbrillene mine. Det gjør du. De passer deg virkelig. Er du klar for lunsj nå? Absolutt. Jeg er sulten etter all den shoppingen. Hva har du lyst til? Hva med noen deilige smørbrød? Det høres perfekt ut. Jeg kunne tatt en klubb sandwich akkurat nå. En klubb-sandwich. Jeg tar kalkun og bacon, takk. Jeg skal ha vegetaralternativet. Jeg trenger grønnsakene mine.
Godt valg. Litt helse har aldri skadet noen. Og kanskje vi kan dele en side med pommes frites? Ja. Deling er omsorg, spesielt når det gjelder pommes frites. Jeg elsker pommes frites. De er den perfekte følgesvenn til ethvert måltid. Spesielt med en god dipsaus. Foretrekker du ketchup eller majones? Ketchup hele veien. Det er en klassiker. Jeg foretrekker majones. Det gir et kremepreg. Det kan vi være enige om å være uenige om. Enig. Men vi kan begge nyte smørbrødene våre. Når vi snakker om shopping, hvilke andre butikker har du lyst til å besøke senere? Jeg hørte at det er en fantastisk bokhandel i nærheten. Vi burde sjekke den ut. En bokhandel? Jeg er med. Jeg elsker å bla gjennom nye titler. Jeg også. Det er en flott måte å tilbringe en ettermiddag på. Etter lunsj kan vi dra dit. Perfekt. La oss nyte måltidet først. Leksjon 12. Kulinarisk kreativitet. Jeg tror vi bør fokusere på teknikker og garnityr til retten vår. Det er en god idé. Riktig pynt kan løfte ethvert måltid. Nettopp. Det kan få en enkel rett til å se gourmet ut. Hva slags pynt har du i tankene? Kanskje spiselige blomster for et fargeinnslag? De kan tilføre eleganse. Spiselige blomster? Det elsker jeg. De vil garantert imponere dommerne. Vi kan også bruke mikrogrønt. Det har en herlig smak og et sofistikert utseende. Mikrogrønt er perfekt. Det er trendy og gir friskhet. Hva med presentasjonen? Vi bør arrangere retten kunstferdig. Absolutt. En velpresentert tallerken kan utgjøre hele forskjellen. Bør vi også vurdere forskjellige teksturer? Ja. Et sprøtt element ville gitt en fin kontrast. Hva med å ha litt ristede nøtter på toppen? Ristede nøtter ville gitt sprøhet og smak. Glimrende tenkt. Jeg er spent på å se hvordan alt kommer sammen. Jeg også. Retten vår kommer til å se fantastisk ut og smake fantastisk. Og vi bør øve på PLA-teknikkene våre før konkurransen. Enig. Øvelse gjør mester, spesielt i den kulinariske verden. Husker du sist vi lagde mat sammen? Ja. Vi holdt på å sette fyr på kjøkkenet med den flamberingen. Det var litt av et eventyr. Jeg tror vi har blitt bedre siden en gang. Definitivt. Denne gangen skal vi imponere alle med ferdighetene våre. La oss sette i gang med arbeidet og skape noe spektakulært. Leksjon 13. Kaffepausen. Skal vi ta en kaffe også? Ja, vi begynner å gå tom for det. Jeg klarer nesten ikke å holde øynene åpne. Kaffe er viktig for produktivitet. Hvordan drikker du din?
Jeg foretrekker den med bare en skvett kremfløte. Det gjør den glatt. Jeg liker min svarte. Jeg nyter den rennende smaken. Svart kaffe? Du må være en kaffepurist. Kanskje. Men jeg setter pris på smaken uten distraksjoner. Jeg beundrer det. Jeg trenger litt krem for å lyse opp morgenen min. Greit nok. Hva er din favorittkaffebar? Det er en koselig kafé nede i gaten som serverer de beste latteene. Latte er deilig. Jeg liker også en god cappuccino. Vi burde prøve den kaféen sammen en gang. Enig. En kaffetur høres ut som en perfekt pause. Hva synes du vi bør bestille til prosjektet vårt? Kanskje noen bakverk til kaffen? Bakverk hadde vært en herlig godbit. Jeg elsker sjokoladecroissanter. Sjokoladecroissanter er himmelske. De passer perfekt til kaffe. La oss legge en plan for å ta med oss kaffe og kaker etter dette møtet. Ja. Det vil holde humøret oppe mens vi jobber. Jeg kan allerede lukte kaffen. Den roper på meg. La oss bli raskt ferdige her, så vi kan kose oss. Leksjon 14. Ta vare på planeten vår. Det er så viktig å ta vare på planeten vår, spesielt nå. Jeg er enig. Jeg ønsker å gjøre en positiv forskjell på alle måter jeg kan. Det er en flott tankegang. Hvilke ideer har du i tankene? Jeg synes vi bør begynne med å redusere plastbruken. Absolutt. Plastforurensning er et stort problem. Vi kan bruke gjenbrukbare poser og beholdere i stedet for engangsplast. Ja. Jeg har alltid med meg den gjenbrukbare vannflasken min. Det er et smart trekk. Det bidrar til å redusere avfall betraktelig. Hva med kompostering? Det er en fantastisk måte å håndtere matrester på. Flott idé. Kompostering beriker jorden og reduserer avfall på fylling. I tillegg kan det hjelpe hagene våre å trives. Jeg elsker hagearbeid. Det er en fantastisk måte å få kontakt med naturen på. Når vi snakker om naturen, burde vi organisere en ryddedag i parken. Det er en fantastisk idé. Mange hender gjør lett arbeid. Vi kan invitere venner og familie med oss. Og vi kan lage morsomme aktiviteter for å gjøre det hyggelig. Kanskje vi kunne ha en piknik etterpå som belønning. Perfekt. En ren park og god mat er en vinnende kombinasjon. La oss spre budskapet og oppfordre andre til å bli med i vår sak. Ja. Jo flere som er involvert, desto større innvirkning kan vi ha. Sammen kan vi inspirere til positiv endring i lokalsamfunnet vårt. Leksjon 15. Et historisk prosjekt. Visste du at Rockefeller med ideen sin gikk med på å finansiere dette prosjektet fra 1926? Seriøst? Det er fascinerende. Hvilket prosjekt snakker du om?
Det var restaurering av noen gamle bygninger i byen. Og? Jeg har hørt om det. Hva var hensikten med restaureringen? Målet var å bevare historisk arkitektur og fremme kulturarv. Det er en god sak. Gamle bygninger forteller så viktige historier. Nettopp. De knytter oss til fortiden vår og reflekterer historien vår. Jeg elsker hvordan arkitektur kan representere forskjellige epoker og stiler. Ja. Det er som å gå gjennom en tidskapsel. Hvilke spesifikke bygninger ble restaurert? Flere ikoniske strukturer, inkluderte gamle teatre og biblioteket. Teatret må ha mye særpreg. Jeg kan bare forestille meg forestillingene det var vertskap for. Det gjorde det. Noen kjente skuespillere prydet den scenen i dens glansdager. Nå føler jeg meg inspirert til å lære mer om historien dens. Jeg også. Vi burde besøke de restaurerte stedene sammen. Det høres ut som et morsomt eventyr. Læring kan være hyggelig. Og vi kan ta bilder for å dokumentere reisen vår. Ja. Jeg elsker å fange minner, spesielt på vakre steder. La oss legge en plan for å utforske en av disse bygningene i helgen. Absolutt. Jeg gleder meg til å oppdage historiene bak dem. Her er historien om menneskene som bevarer den. Leksjon 16. Kampen for frihet. Det er forbløffende å høre om de brutale forholdene enkelte steder. Ja, forholdene for afrikanske slaver var forferdelige og umenneskelige. Til tross for denne lidelsen klarte mange å gjøre opprør mot plantasjeeierne. Det er et bevis på deres styrke og mot. Absolutt. Opprørene var betydelige trasshandlinger. Jeg leste om den haitiske revolusjon. Det var et av de første vellykkede opprørene. Ja. Det inspirerte mange andre rundt om i verden. Det er utrolig hvordan disse modige menneskene kjempet for sin frihet. Konsekvensene var imidlertid ofte alvorlige for de som turte å gjøre motstand. Sant nok. Mange ble utsatt for brutale straffer eller til og med døden. Det er hjerteskjærende å tenke på ofrene de gjorde. Likevel lever arven deres videre og minner oss om viktigheten av frihet. Vi må respektere deres kamp og fortsette å kjempe for rettferdighet. Ja. Utdanning om disse historiene er viktig for å forstå verden vår i dag. Hvordan kan vi bidra til denne samtalen? Vi kan dele det vi lærer, oppmuntre andre til å utforske denne historien. Kanskje vi kunne organisere en diskusjonsgruppe om temaet. Det høres ut som en fantastisk idé. Å engasjere andre er avgjørende for endring. Sammen kan vi sørge for at disse historiene ikke blir glemt.